Vi har lest videre i Insektmordene. Og nå har vi kommet til kapittel 3, og slutten av kapittel 2, da betraktet hun Karen Barks folk, og hun hadde kommet sammen med i biblioteket, og sa stor Gud, selvfølgelig. Kapittel 3 begynner med faktisk de politifolk, og hun har ringt og bedt om hjelp fra dem. Bekjent Gary Rutledge var nesten takknemlig for lyden fra insektene som beviste at det fantes liv der ute. Du kommer til å være glad når denne vakten er over, ikke sant? Sa mannen ved siden av ham, Vincent Cordoni. Det skal være sikkert, sa Gary. Ferien min begynner offisielt mandag, men i praksis begynner jeg klokken 12 i morgen. Ingen bilkjøring ut til et eller annet gudsforlatt sted som disse sumpene, og dette her vil nok vise seg å være falsk alarm. Politibilen fortsatte inntil veien stanset midt inn i det tette sumplandskapet. Herskapshuset virket helt utenfor sin tid. Gary gikk raskt over verandaen og banket på. Døren gikk opp. Den høye hovmesteren så ned på detektiven. Vincent viste skiltet. En Karen Barks har ringt til hovedkvarteret og oppgitt denne adressen. Er hun her? Ja da, hun er her, sa hovmesteren. Mitt navn er Grollmann. Jeg arbeider her. Hun venter inne. Gary tok frem en sigarettpakke og fant frem en sigarett. Han tente den med sigarettenderen sin, trakk røken inn og hostet litt. Han likte egentlig ikke å røke. Men ved slike anledninger som dette, når tankene begynte å vandre i retning av lik, eller muligheten av å finne lik, da tillot han seg det. Han spyttet noen få tobakkstrøyper på det slitte brune gulvteppet og gikk etter hovmesteren inn i biblioteket. Seks menn satt rundt et bord, en ung kvinne satt i en gammel lenestol. De røde øynene røpet at de nylig hadde grått. Gary så også at han var meget vakker, og figuren var den mest fullkomne han hadde sett. Men var det også for forbausende kjent? Var det de som ringte? Ja, svarte hun med halvkvalt stemme. Min far og jeg kjørte på vei hit gjennom sumpene da... Ja, får vi se neste gang. Vi får fortelt historien og hva som skjer videre. Ja.